fant jeg et dekke oppe på fjellet. Vi sitter i et lekehus. Jeg og Ida har tatt turen opp til fjellhusen for å reste av oss litt bystress. Det passer egentlig ganske fint, fordi vi skal snakke om parade i dag. Og den låta, den handler om det å rømme fra storbyen og stresse til sånne mindre plasser der tida går litt saktere. Og man finner roen. Og det er sånn at låta, vi sliter litt med den, fordi vi hadde en del av låta som passet til at den skulle gå i fire. Og så hadde vi refrenget som bare måtte gå i tre. Eller seks, alt ettersom. Og da prøvde vi å trikse og mikse og fikse på det her til at det ble at det passet liksom å spille hele låta i en av delene. Men det fikk vi ikke til, så vi avfant oss med at her må vi endre tonart midt i låta. Og det er jeg veldig glad for at vi gjorde, for det synes jeg ble en av de kuleste låtene vi har laget til på torsdagen. Så da skal vi ta med oss det været her, så kommer vi til Bergen. Da skal vi spille på Bergenfest. Det blir sjukt kult. Der skal en Quarter Wall spille. Det gleder jeg meg til. Er det kaldt? Ja. Skal vi prøve å gå ned i tåka? Ja. Tar du turen ned her? You're running from meetings to dinner with friends. It's safest to speak.